02 17. april 2021. På si i fint vårvær. Thor trakk 02 burde i år, som alle tidligere år, gå i vestlig retning. Fremdeles var vi underlagt strenge koronatiltak, med oppfordring til spredt uorden i tidsrommet 8.00-13.00, samt oppfordring om å begå et dikt, helst på rim. Det kom inn mange fine dikt. Jeg tok meg den frihet å kåre en vinner, og det ble Peter Svelander sitt dikt, preget av vakker svensk poesi, på rim. Resten er presentert i noenlunde spredt orden, men med rekkefølgen noe påvirket av innhold og verseføtter. Peter Svelander. Mycket edel cykeladel, jag mötte på min cykelsadel. Från kunnig guidning genom Tanumskogens trånga snår till många glada miner på min väg runt Semsvattnets svår. Sigrun Kossi Nervoll. Vi startade turen med att vara 2, detta för att vara coronatro. Blev efter vart 4-5 upp alla stigarna till Hovedgårdshem. Där stod Kristina på lur och önskade oss alla fortsatt god tur. Kafferasten på Valstrand bad gjorde Hamid extra glad. Knut Helgesen. Kamuflert i gult, blått og sort, vi syklet så rettelig fort. Marianne, Jon Kåre og Dan ledde oss trygt rundt et vann. Til kaffe, den lille kohort. Ola Kjømø. Det er ikke lett med kamuflasje, når det eneste man har er jardarstaffasje. Det gikk imponerende fort, med den blå kohort, i det de passerte en småbarnspappa med skulderbandasje. Marit Gjørstad Skjevdal. Ut av munnen stakk tungen da jeg kom opp til sandungen. Men denne merkelige kroppen, den ville til toppen. Så på Nike ble det stopp, manglet bare en kaffekopp. Milne ble ikke mange, men bakkene mange og lange. Tortråkk på sti gjorde meg bli. Plutselig dukket Peter opp, lurte på om han skulle plukkes opp. Men han skulle samme vei, det var hyggelig, tenkte jeg. Men plutselig var han satt vekk, jeg håper han ikke hadde ramlet i en hekk. Heldigvis dukket han hel opp igjen ved Semsvann, der var det også andre som hadde syklet litt grann. Marianne Sannerud. En fordel med pandemi, vi kan sykle klokka 10. Og ektemann Ola er bli som sola. Når han finner en sti, og på sykkel kan ri. Kjetil Ulvestrand. Lørdag sykkel og solskinn, og det var ikke jeg som ville inn. Simon på 12 hadde ny velociped, så det var ikke egentlig noen som led. Likevel ble turen en kort variant, det viktigste var at turgleden vant. Og så til slutt. Narveholen, som uten at han forsto det, laget turens korteste rim. Fra meg kommer ikke et rim, men er fornøyd med dagens trim. Til slutt en liten melding fra Knut. Lydboken var tilpasset deltakelsen på turtråkkbanketten. Så han ber om unnskyldning fra de som ikke fikk sitt bidrag med i denne utgaven av lydboken. Bli med på bankett neste år, så skal du se. Ha en fortsatt fin sykkelsesong, nå med piggdekk.